utrolig ærlig og herlig. Et åpent blikk, et åpent smil som alltid var, det varte alltid. Og det falt jeg for. Det var, jeg hadde møtt noen sånn som deg. Med så mye engasjement og glede som du bare spredte rundt deg. Det var helt fantastisk. Og jeg skjønte at hun her, hun kan ikke la slippe gjennom fingrene mine, liksom. Hun her må jeg ta vare på, hun må jeg satse alt på. Egentlig så er ikke kjærligheten en følelse som andre tenker. Kjærligheten er handling. Nå sier jeg bare noe utdrag fra fyrstgrøtene, men den er tålmodig. Den er vennlig. Den misunner ikke. Skryter ikke. Søker ikke sitt eget. Den er egentlig en handling. 'Cause I knew the first day that I met you, I was never gonna let you slip away. And I still remember feeling nervous, trying to find the words to get you here today. Det å lytte til andre i ekteskap, jeg tror det er noe av det viktigste en gjør. Larry King, han er kjente amerikanske programleder og journalisten hans, sa en gang: hver morgen minner jeg meg selv på dette. Ingenting av det jeg sier i dag vil lære meg noe, så hvis jeg skal lære, må jeg gjøre det ved å lytte. Vil du ha Miriam til din hustru? Ja. Likeså spør jeg deg, Miriam, vil du ha Fredrik Ellingsen til din ektemann? Ja. I hverandre nå ringene som dere skal bære til tegn på løftet om troskap. Joining up the pieces, together making one. You make my heart feel like it's summer, when the rain is pouring down. You make my whole world feel so right when it's wrong, 'cause I know you are the one. That's why I know you are the one. When we're together you make me feel like my mind is free and my dreams are unreachable. This is your celebration. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. There's a party going on right here. A celebration to last throughout the years. So bring your good times and your laughter too. We gon' celebrate your party with you. Come on now. Let's all celebrate and have a good Det time. at du kom inn hos meg første gang, det var bare så herlig. Ikke var du bare vakker, det er du. Den skal du ha. At han kunne finne seg en så vakker kone, det gjorde meg stolt. What's your pleasure? Everyone around the world, come on. It's a celebration. Celebrate good times, come on. It's a celebration.
sånn med tankene dine, med refleksjonene dine og bare din væremåte. Jeg tror det var det som jeg falt for. Bare måten du oppførte deg rundt meg på, måten du behandlet meg på, den ble jeg bare mer glad i. Du er flink til å fortelle meg hva jeg setter pris på. Du forteller meg alltid hvor flott og fantastisk jeg er. Og jeg forteller hvorfor jeg er fantastisk, ikke bare sier det. Og det viser meg hele veien hvor høyt du elsker meg. Du er alltid så voksen tankegangen din, og jeg føler liksom alltid at timen med deg alltid er verdifulle, uansett om vi gjør noe fornuftig eller ikke. Men jeg har lyst til å gjøre det beste jeg kan for at vi skal få et ekteskap. Og håper at Jesus vil lyse med på veien når ting er tøft. Hver greg, våre egenskaper, våre personligheter. Hvis vi klarer å bli riktig, så får vi se noe nytt. Og det er sånn vi gjør. Elsker deg. Om du synes andre kanskje er noe amerikansk, så er det helt spesielt også, altså. Det vet du. Takk for all hjelp og program til nå. Takk for å snitte nok du er. Og gode humører du er. Takk for det forbildet du er til mange. Både for søskene og slektene og omkring. Og Fredrik, du er vits. Du har et fryktelig god måte, og det er mange av dem. Det har betydd så utrolig mye for meg å få studere teologi sammen med deg. Du har som varme som strømmer ut fra deg, en evne til å se andre mennesker og virkelig prioritere tid til andre mennesker, Fredrik. Miriam, du er en jente med høyt volum, et utrolig godt smil, varme øyne, med et hjerte som renner over godhet og kjærlighet. Men det er alltid utrolig gøy å være med deg nå. Det er det beste jeg vet, det er å være med deg. Og jeg kjenner meg utrolig heldig som har hatt deg. Og det er så flott å verdsette utrolig mye dine refleksjoner, de gode samtalene våre. Kjenner deg utfordrer deg, løfter meg. Jeg er så heldig som har møtt deg. Tenk at jeg sammen er så flott, så herlig jente. Det er nesten ikke det å tro. Og denne talen her, den klarer ikke mer rettferdiggjøre hvor bra du er. For det er nesten helt umulig å fortelle med ord hvor bra du er. Men det viktigste er at jeg er så utrolig glad for å ha møtt deg. Jeg gleder meg til å leve livet sammen med deg. Utdannelsen din er ikke minst medskyldighet i at du har blitt en reflektert fyr med mye toleranse og omsorg. For du er omsorgsfull. Du ser enkeltmennesker, du står stødig i deg selv. Det merker jeg. Du har en sånn variasjon som imponerer meg veldig. Så det er kult, du er nysgjerrig. Det er bra. There must be a God, I believe it's true, 'cause I can see His love when I look at you. And He must have a plan
for this crazy life, because he brought you here, placed you by my side, and I have never been so sure of anything. Jeg er glad for at du har funnet deg Miriam, at du er den gledessprederen som du er. Og jeg er glad for at dere har Gud som nummer 1 i livet deres. Da får det godt. Da har dere en å snakke med uansett. Be the proof that I mean what I say when I say I do. Yeah, I mean what I say when I say I do. You see these hands you hold will always hold. Du er veldig tøff, så tårer å stå opp hva du tenker og det du tror på. Dette vil nok du merke, Frederik, i deres liv. Har Miriam bestemt seg for noe, så er det vanskelig å snu på det. But I will stand by you in sickness and in health, 'cause I have never been so sure of anything before, like I am in this moment here with you. And now for better or for worse, there's so much more than only words, and I pray every day will be the proof that I mean what I say when I say I do. Så hvis det kommer noen vanskeligere eller du på en måte kommer litt på siden, så har du bare glemt hvorfor du ble her. Prøv å gå tilbake og